Ja, dere totalentreprenør, og kan du gi noen eksempler på hva dere har bygget gjennom disse årene? Ja, vi har jo bygd hønehus som vi har hatt all grunnarbeid på. Og bilverksted har vi bygd, og butikk, Bonnpris på Nednes. Hus, bolighus, ja. Gassk, det er grunnen til den ting nesten vi ikke har vært borti. Da. Så, og nå skal vi jo bygge en flerbrukshall på 1700 kvadrat for Imos. Som vi snart er i gang på. Så vi er liksom borti det meste, da. Jeg begynte det små hjemme med jeg skulle ha en murer, og så var det å prefabrikere. Jeg mente vi kunne gjøre det enklere. Og så har jeg da spint videre på det. Og så begynte, har jeg jo lagt forstøkningsmurer til haver og sånn, men så kom det jo da folk og spurte om vi kunne lage andre ting, og dermed så har vi liksom utviklet oss til det vi er i dag, da. Vi er blitt, derfor har vi navnet Naturmur, så det begynte det små med steinmurer. I bruken av betong? Nei, det er jo med elementer, så er det jo raskere byggetid og lengre levetid, vil jeg vel også si det. Og det er solid. Det er vel noen av fordelene. Og vi kan jo også pigmentere de i forskjellige farger. Og vi kan kle de med stein, med naturstein, når det gjelder bygg og sånne ting. Da. Så det er nesten ikke den ting du ikke kan gjøre. Da. Så det er bare å være litt kreativ, så får en til det meste innen betong. Så det er grunn bare å ta kontakt hvis du skal bygge eller grave eller finne på et eller annet, så ordner vi det meste.